Velkommen til første filmspesial med oss, hvor vi har to filmer, samt en filmanmeldelse å by på. Og vi starter med å dra på tur i skogen. Pinnsvinet er et søtt, men samtidig vasomt lite dyr. Det gjør for så vidt alle, med unntak av pinnsvinjenta Latte, som ukens første film, Latte pinnsvin, handler om. Latte er proppfull av eventyrlyst og er en kløppe til å fortelle historier, som den magiske vannsteinen som sørger for å holde liv i skogen på sinner. Tar Latte på seg oppdraget med å finne den. I midlertid blir det bestemt at ekkoene Tjom skal være med henne på reisen, noe Latte er misfornøyd med. For er hun ikke i stand til å klare dette oppdraget på egen hånd da? Blant stemmene vi hører finner vi Siri Nilsen, Sara Fellmann, Paul Ottar Haga og Viktor Solberg. Regi, Regina Welker og Nina Wales. Aldersgrense, 6 år. Et lite pinnsvin og et lurvete ekorn skal hente den magiske vannsteinen. Bare vent og se! Jeg skal få tak i den vannsteinen! Kan du bli med to bestevenner? Latte! Pass deg! På en utrolig reise. Dere må holde sammen. Ligg unna kompisene! Du må komme forbi meg først! Savner familien min. Kom igjen, vi klarer det. Den steinen er min! Ok, nå er jeg imponert. Og du er den besteste! Latte pinnsvin. I år er det 25 år siden Disney og Pixar startet opp sin utrolige filmsaga med Toy Story. Og nå er det klart for deres 22. langfilm, Fremad. Iver og Balder er som brødre flest, bortsett fra at de bor i en fosstad som er befolket med mytiske vesener. Faren deres døde da Iver var liten, men han etterlot seg en gammel tryllestav og en formel som brødrene kan bruke for å få ham tilbake hjem for en dag. For å få formelen til å fungere på ordentlig, må brødrene finne noen viktige ingredienser, og dermed er det duket for en eventyrlig og kaotisk biltur. Regi, Dan Scanlon, aldersgrense, 6 år. Blazy, down! Sorry, I didn't get a chance to walk her. Oh, bad dragon. Back to your lair. Mornings! Denne gangen så er det jeg som har vært på kino, og det er bare å glede seg, for jeg har sett virkelig en av de beste filmene som har blitt laget i 2020. Dette er enda en film som på en glimrende måte klarer å plassere en virkelig verden i et uvirkelig miljø. Faktisk så har jeg ikke sett et så glimrende eksempel på det samme siden som Tropolis. Her har de nok en gang lagt inn mange finurlige parodier på kjente butikker og merkevarer. Innbyggerne er alle slektinger av diverse overnaturlige vesener. Men siden verden har utviklet seg som den har, er det ingen av dem som lenger husker poenget med vinger eller hvorfor og hvordan man skal bruke magien sin og de evnene man en gang hadde som skilter dem fra folk. De fungerer med andre ord omtrent som deg og meg. Troverdige karakterer, spennende og rørende historier som passer for alle. God dash med voksenhumor iblandet det tradisjonelle barnestoffet og musikk og rolletolkninger av en annen verden. Men uansett, for å oppsummere, Fremad er nok en kanonfilm fra Pixar og fører seg utvilsomt inn i toppskiktet blant Zootropolis, Innsida ut og Coco. Terningkast 5. At jeg skulle gi dere denne når dere begge var over 16. Du tuller! Trollmannstav! Pappa var en trollmann! Hæ? Faren deres var regnskapsfører! Denne formelen får han tilbake igjen. I en hel dag vil pappa være tilbake! Hva? Tilbake som i liv igjen? Det er ikke mulig! Det er det, med den! Jeg skal møte pappa! Fra skaperne av Toy Story! Føtter! Og de utrolige! Det blir tyngre å holde! Jeg er ganske sikker på at pappa hadde en overkropp, altså! Hva har jeg gjort? Hei. Til våren! Ok, vi har bare 24 timer på å få tilbake resten av ham. Inntil det... Ta-da! Perfekt! Du ser akkurat ut som jeg husker deg, pappa. Oppdraget... Da! ...begynner. Har du problemer, brilleslange? Ah!
forsøker! Har dere kommet til riktig vertshus? Å, nei! Disney Pixar, fremad. Virker som vi tomme for bensin. Men det står at vi har full tank. Nei, måleren funker ikke. Vokseformel! Vi får kanna til å vokse, så vil bensinen inni vokse med den. Albuene opp! Jeg prøver å fokusere her! Fokus! Bare glem det! Det funka! Kanna er svær! Bilen er svær! Og du er... Å nei! Før jeg avslutter vil jeg nevne at det senere i år er klart for et mindre program med gjengen fra Friends, altså gjen som venner for livet, som gikk fra 1994 til 2004. Med andre ord vil vi få et gjensyn med Matt LeBlanc, Courtney Cox, Matthew Perry, Jennifer Aniston, David Schwimmer og Lisa Kudrow. Og dermed sier jeg takk for nå. Vi ses neste uke.